activate the power of the dark side. Now for a short Turkey intermission. Ve şimdi Türkiye için kısa bir molo. Clean test, you bitch. Okay. Asker, kiskete. Jeg har nemlig noe meget alvorlig jeg gjerne vil snakke med dere om. Det viser seg at Larsen, som alle trodde sto utenfor, han har jo oppholdt seg i Oslo hele tiden. Hvorfor har ingen fortalt meg om det? Du må komme bort hit så vi ser at det er deg. Det er meg. Det er knuste gullaget. Jeg synes begge to. Yeah!
Så du hvordan jeg landet på noe din, vel? Boom! Jeg så ikke at du landet en gang, jeg bare regnet med det. Jo, jeg tror det var sånn der earthquake, det var bare helt nede.